fra Hornindal. Personal best 246 meter. Halv meter bak den daværende verdensrekorden. Må ned mot 230 her for å ta ledelsen, Fannemel. Det blir bra. Kom igjen! Foran høyde kom igjen. Her, Fannemel. Dette blir kjempe! Ja, det er perfekte forhold for verdensrekord, for det er rolig nesten bakvind over kuren. Det er mer og mer oppdrift nedover, og han gjør det helt riktig. Han setter seg opp på beina sine, krøker seg sammen, og er sikker på at han ikke er nede med rumpa eller armene. Oi, oi, oi. Og verdensrekorden til Peter Preaas, den varte ikke et døgn engang. Og en nordmann har tatt den tilbake, og fy så deilig det er. 251,5 meter! Han er gladiator nede på sletta!